God kveld, alle sammen. Som Hallingdøl så en av de folka som ikke så god til å oppføre meg som folk. Så i den sammenheng så har jeg ganske mye god tone med disse som nå skal få pris, nemlig folkemusikerne. Og vi snakker om folk som sitter midt i en skattekiste av låter og historier som har overlevd i hundrevis av år. Så når en tolker disse finslepte låtene eller lager ny musikk med utgangspunkt i en sånn tradisjon, så det selvsagt at lista ligger grådig høyt. De nominerte De nominerte i kategorien folkemusikk, tradisjonsmusikk Anders Røyne for Kristine Valdresdatter. Eli Storbekken og Sigurd Hole for Fabel. For kongen råder over meg, palila, palila, palila da. Gjermund Larsen Trio for Salmeklang. Lars Ingar Meyer Fjell for Hardingfele. Og vinneren Dette faktisk en av mine favorittplater fra i fjor. Anders Røyne! Albumet ble til da multiinstrumentalist Anders Røyne fikk i oppdrag å skrive ny musikk til stumfilmen Kristine Valdresdatter fra 1930. Dette hans første spillemann. Tusen takk. Jeg må først takke den overordnede produsenten. Dæven, her kom det flere, gitt. Den overordnede produsenten, Sissel Røyne, også kalt mutteren gjennom mange år. Så må jeg takke Jørn Hilmestevne, som bestilte dette her i 2013. Deretter må jeg takke mine fantastiske medmusikanter, Hans Hylbekmo og Sondre Meisfjord. Og sist, men ikke minst, Marit Karlberg, som ikke her i dag. Må takke for godt samarbeid med Bård Ingebrigtsen i Amper Tone og Helge Sten i Audiovirus Lab. Takke plattselskapet, Tallic Records, Frode Rolandskal og Nils Røyne. Og til slutt, men kanskje allermest, Leonard Rønjus, Elinor Bergljot, Konrad Gulik og Anette Winkelmann. Tusen takk.